2 lag, 8 timer og 60 utfordringer. Det her er Ville Veier. I forrige episode hadde begge lag problemer. Det er jo helt umulig. Sondre og Ruben sleit med å gjette alderen til fremmede dama. Hun kunne vært 16 til 22, liksom. Mens Jonas og Henrik ble nødt til å gi opp miniski-oppgaven etter mange forsøk. Vi får det ikke til. Fanken, altså! Ok, jeg skal ringe eksen min og mora mi i bilen. Tenk på en hemmelighet eksen min ikke vet om. Nei, mora di. Ok, gå, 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 gå! Nå kjører vi på, Jonas. Ja. Dette ordner seg, Jonas. Ja, det blir det. Her er da herreavdelingen. Ok. Så det planen din er nå, det er å gå inn i en klesbutikk kun i undertøy og kjøpe deg nye klær. Mm. Så en shorts, en treningsbukse, en t-skjorte eller noe sånt ting. Det er nye klær. Åh, det her er bad. Åh, jeg kjenner nå. Nå kommer sovefuglene tilbake. Jeg kan ikke ta en kondom gjennom nesa igjen. Åh, fytt. Er du klar? Nei. Gå inn. Jeg er så nervøs, jeg. Kom igjen. Sokker er vel under tøy også, er det ikke det? Ja. Nei, det er det ikke. For det er ikke under et skotøy. Men du tar det av for det. Ok. Ok. Ah, sommerfugler i magen, altså. Herregud. Hvor mye poeng er det? 50. Det er 50 viktige poeng, tenk på det. Det er ikke bare poeng, det er viktige poeng. Henrik, har du drit i buksa nå? Det er så unødvendig, ass. Du satt der og feis som en tåkelur i sted. Jeg vet det. Du slipper, nei, lukket opp hos deg, og det der var helt forferdelig. Beklager. Det der var ille, altså. Ja, det var en såkalt, det var det man kaller en gørt. Det lukta utedass. Ja, det gjorde det! Helt sant. Men nå må vi lukke vinduet ned, da. Greit, da ringer jeg eksen min. Hallo! Hei! Hei. Hei. Hvordan går det? Jo, det går bra. Nei, det skjer ikke stort. Jeg vet ikke, jeg går gjennom sånn der soul-searching-prosess. Så jeg tenkte egentlig bare å ringe og si... Jeg vet ikke, at jeg synes det vi hadde var veldig fint, at jeg angrer litt på det. Og jeg vet at du er sammen med han duen nå, men det, jeg vet ikke. Jeg lurte egentlig bare på om du trodde det var noen sjanse der igjen, liksom, for å bli sammen igjen. Blir tatt opp og havner på YouTube. Du tenker fordi jeg jobber med YouTube, på en måte? Ja. For du er et menneske som alltid er i en slags soul-searching-prosess. Og derfor du er jo en så fin person. Så... det var veldig snilt sagt av deg. Jo, men du er jo en fin person. Men at dette skulle skje klokken 13.08, torsdag 19.18. Men jeg tenker at en gang må det jo skje, på en måte. Men altså, du er enig at vi hadde det fint? Vi hadde det kjempefint. Ja. Det hadde vi. Men savner du det aldri, liksom? Uff. Og med en gang du gjør det skikkelig raskt nå. T-skjorta og buksa, og så løper du inn, liksom. Jeg hater det. Å, det her er kleint. Okay. Bare... Nå bare kjøtter jeg god. Okay. Lykke til! Takk. Jeg går den skjulte veien rundt der. Det er ikke lov til å filme inne i butikken, men Sondre kjører på og gjør utfordringer likevel. Det ser så dumt ut. Nå går han midt i gangen, masse folk rundt. Jeg er så glad for at han gjør det. Svaret er
du er verdens flotteste menneske. Men jeg er nok veldig fornøyd med sånn jeg har det nå. Ja. Okay. OK. Ja, nei. Det har kanskje et poeng, da. At det er fint. Adjø. Ha det. Det merket jeg. Hun var inne på noe, men hun var så usikker på om det var kødd. Jeg ville jo, vanligvis så sier man jo fra på slutten, men jeg har ikke lov til å si fra før etter Ville veier. Jeg må skrive et stort notat her. Ring Kaja igjen! Herre lord! Å, fy søren! Det er godkjent, ass. Det var heavy! Ja, det var heavy. Nå står det i kassa. Vi fikk ikke lov til å filme der inne, men det var morsomt å se på. Si det sånn. Kleint. Så fin du ble. Ja. Hvordan gikk det der inne? Det var så sykt ille. Jeg måtte gå lenger inn for å finne kassa. Det var sykt langt å gå. Hun som kom i kassa, hun bare så det som jeg liksom la fra meg klærne jeg skulle kjøpe. Så bare, wow, ok. Hun ble helt tjokk. Jeg tror ikke det hjelper med en sminka på så heller, liksom. Og så liksom bare tenkte jeg kjapt på meg buksa, så bare snakket jeg meg bak første reol, og så tok meg buksa, så hun bare, vi har et prøverom der borte, altså. Jeg trenger ikke prøveklær, jeg trenger bare få på meg klær, liksom. Det beviser at den er fersk. Åh, nei! Er det kø her nå? Nei, den løsner. Det går fint. Oi. Ring og fortell en hemmelighet til mammaen din. Nei, men jeg har ingen hemmeligheter. Nei, men det har jo ikke jeg heller. Du må finne rett av. Ja, men jeg skal prøve. Et eller annet som mammaen din ikke vet. Jeg driver og tenker på det. Noe mamma ikke vet. Jeg er ikke en person med mange hemmeligheter. Jeg vet hva jeg skal ringe til mammaen. OK. Hva da? Måten jeg mistet jobben på den konsulentjobben vår. Du har et sånt liv hvor det skjer så mye gøy ting. Men det er fordi jeg er en eksplosiv idiot, da. Du er litt eksplosiv idiot, synes jeg går for langt. Jeg ringer mamma. Hei! Du vet jo hva vi driver med i dag. Ja, jeg har jo sett på klipp da, vet du. Ja. Men jeg har da en oppgave som er at jeg skal ringe til en forelder og fortelle en hemmelighet jeg aldri har fortalt dere før. Men som du vet, så du og jeg, vi deler mye. Altså, jeg pleier å si alle ting til deg. Ja, det gjør du altså. Og så kan jeg ikke tenke meg hva som kommer nå. Nei, så det er litt... Det er en situasjon som gjør at jeg kanskje ikke var så veldig, veldig flink på den konsulentjobben jeg og Henrik jobbet på sammen. Nei. Efter han likte meg han sjefen veldig godt. Og så var vi på et seminar på hytta hans, husker du det? Ja. Ja, og så skulle vi spille Alias. Og du vet hvordan jeg blir med sånne regler og spill og sånn, da blir jeg veldig, veldig sint. Da blir du ganske sint. Ja. Jeg spratt opp av bordet og sto og pekte folk opp i trynet og skrek til dem og var så fly forbanna. Og det ble utrolig dårlig stemning. Det ble forferdelig dårlig stemning. Ja. Det var ikke noe hyggelig hemmelighet. Nei. Men vil du vite noen morsomme ting vi har gjort i dag? Ja. Jeg har pakket litt snø i en sånn iskjeks, og så tisset på det og spist det. Er det en bedre eller verre situasjon enn den jobbsituasjonen? Jobbsituasjonen synes jeg var verre. Ja, det er hyggelig. Sondre og Ruben er klar for flere oppgaver. Men nå har Sondre nok en gang mistet noe. Jeg har ikke noen lommebok. Sondre glemte lommeboken seg i butikken som akkurat vært inne på, i bar overis og bare bokseren, for å kjøpe nye klær. Dette kan være walk of shame. Og ja. Lykke til! En ansatt fant lommeboka. Bra. Da kan vi jobbe videre. Jeg vil miste alt i deg. Jeg har mobilen, lommeboka. Ja, hvor er den da? Tullu! Mobilen mistet jeg egentlig ikke da. Det lurer på, Sondre. Du har ingen klær.
Hvordan kan du miste en lommebok når du ikke har noen klær? Hvordan kunne jeg få kjøpt klær uten lommebok? Nei, men du har ingen klær. Du legger klærne på, og du kjøper klærne, og så legger du bare lommeboka der. Og så liksom skal du få på deg buks og ta av merkelappen, ikke sant? Og så bare... Var det du som fant den? Tusen takk. Engel. Reddende engel, det rett der. Jonas, jeg har fått en melding fra Kaja på Facebook. Ja? Hun lurer på om du har det bra. Avskrem den som lulling. Men tenkte jeg bare skulle høre med deg, for sikkert skyld. Jonas har det bra, ikke sant? Hilsen er litt bekymret, men mest lattermild Kaja. Du setter meg veldig på Facebook. Herregud, okay, du må si at jeg har det bra, da. Jeg kan si at jeg snakket med deg i dag morges, og at du virket veldig nedstemt. Nei! Du kommer til å ringe selvmordtelefonen. Nei da, jeg skal ikke gjøre det, Jonas. Har du prompet igjen, eller? Det er en ordentlig gørt til, altså. Det er lenge siden de fikk meldingen om muligheten for ekstra poeng fra fans. Og først nå tar Henrik og Jonas seg tid til å legge ut en video om det. Hei, hei. Vi er ute og filmer Ville Veier 3 nå! Det stemmer. Og det er så på tide at vi vinner! Ja. Hvis dere vil at vi skal vinne, ja, så må dere gjøre oss som tjeneste. Vær så snill. Legg ut et bilde på Insta hvor dere hashtagger med VVBAHU. Sondre og Ruben var tidligere ut, og har derfor et forsprang på ekstrapoeng. Hvis du går på Instagram, ja, supert. 106 innlegg. Oi! Med den taggen. Tusen hjertelig takk. Det er fantastisk. Åh, nydelig. I neste episode setter Jonas og Henrik i gang med oppgaven midt i Oslo sentrum. Ja, men du må danse, da! Og begge lag prøver seg på en scene fra en kjent julefilm. Same procedure as last year, Miss Sophie. You may now serve the champagne, James. Okay. Nei, og så sier du same procedure as last year. Same procedure as last year, må du si.